Kristus for oss. Ja. Vers 21 begynner slik, men nu er. Ja. Men nu er, altså efter Jesus døde på Golgata, ja. Så er Guds rettferdighet, den som loven og profetene vidner om, ja. Den er åpenbaret uten loven. Og vi kan stille oss det spørsmålet, hvorledes kan den rettferdige rettferdiggjøre den urettferdige? Og det er jo dette avsnittet det taler om, ja. Hvordan Gud kan rettferdiggjøre en synder. Det står jo i vers 23, alle har syndet og fattes, ja. Guds ære. Og så står det, disse alle som har syndet, de blir rettferdiggjort. Og kanskje vi kunne snu på det ordet og lese det baklengs, gjort, ferdig, rett. Ja, ja. Så forstår kanskje lyttere og seere litt mer hva dette ordet betyr, ja. Å bli rettferdiggjort. Det å bli gjort ferdig på den rette måten ved Jesu verk på Golgata. Ja. Uforskyldt av hans nåde ved forløsningen i Kristus Jesus. Som Gud, og kom vi inn på dette med nådestolen, som Gud stilte til skue i hans blod, som en nådestol ved troen, for å vise sin rettferdighet. Fordi han i sin langmodighet hadde båret over med de synder som før var gjort. Og når vi er inne med dette med kerubene, som var i ett med nådestolen. Ja, hva er egentlig det? De sitter jo fast i nådestolen, ja. Altså fast i dette lokket. Hva er det bildet på egentlig disse kerubene? Er det... Det er jo en bilde på Guds nærvær, og legge merke til måten som de var plassert på, at de skulle ha sine ansikt vent ned mot dette lokket, ja. Mot nådestolen. Mm. Og slik at når ypperste presten kom der, en gang om året med blodet inn, ja. Og tog han det foran nådestolen 7 ganger, ja. Og så tog han det på nådestolen 1 gang. Hvorfor det er det? Det taler om dette fullkomne offer, ett offer. Jaha. Er et fullkomment offer innenfor Gud. Og dette så disse kerubene, de hadde sitt ansikt skuet ned, ja. Mot nådestolen og så blodet. Ja. Så blodet, de så ikke tavlen, de så ikke kravene, de så ikke de budene og alt dette. Nei. Men de så Guds rettferdighet, at uskyldige dyr som var et bilde frem til han som kom, Kristus. Ja. Og derfor står det at Gud bar over. Ja. Bar over, altså han så ikke mellom fingrene med synden. Nei. Men han bar over inntil tiden kom, da tidens fylde kom. Utsendte Gud sin sønn. Født av en kvinne, født under loven, for at han skulle kjøpe den fri som var under loven. Ja. For at vi skulle få sønnekår, barnekår. Så dette at de, som det står her, fordi han i sin langmodighet hadde båret over med de synder som før var gjort, vi kan tenke oss, han sier jo at den som synder skal dø. Ja. Og som vi da tenker på Adam og Eva, hvordan de ble drevet ut av haven, de døde jo ikke. De levde jo i mange, mange år. Ja, ja. Og videre gjennom slekten så har jo mennesket levd. Og, men Gud, han hadde da, han så frem til Kristus. Og derfor står det at han bar over. Ja. Inntil tiden kom, tidens fylde kom. Så det var ingen mer krav som kunne stille, altså det var grunn fra Guds side når Jesus hadde blitt offret. Ja, for da det står det, vet du, at han stilte maktene og myndighetene åpenlyst til skue. Ja. I det han viste seg som seierherre over dem på korset. Og det er jo der her står, Gud stilte til skue i hans blod, ja. Som en nådestol ved troen, for å vise sin rettferdighet. Så på Golgata viser han sin rettferdighet, ja. Både for den himmelske verden som disse kerubene representerer, de som hadde lurt på hvorfor ikke Gud grep inn, og gjorde dette som han hadde sagt, en som synder skal dø. Så kom dere en forløser, en som var skilt fra syndere, en som ikke hadde del i fallet, men allikevel var blitt et sant menneske, Kristus, ja. Så dør denne rettferdige for de urettferdige, dør denne rene for de urene, dør denne hellige for de vanhellige. Ja, men altså det her med at Gud, den rettferdigheten i grunn som Gud krever av oss, ja. Den gir han oss. Den gir han oss, ja, gjennom Jesus. Ja. Og da krever han ikke lenger den rettferdighet av oss. Nei. Skal jeg gi deg et interessant, jeg vet ikke om det er en sang eller et dikt, men det er en som har sagt det slik. Ja. De en gang avhandlede saker, man atter for retten ei drager, i skriften ei heller befales, at gjelden 2 ganger skal betales. Nei, gjelden er jo betalt for oss nå. Synden er sonet. Så Gud krever ikke noe mer. Ja, synden er sonet og gjelden betalt. Ja. Så det var et fullkomment verk da Jesus ropte, det er fullbrakt. Ja. Så
så gjorde han det slik at han gjorde et fullbrakt verk, og Gud var der i Kristus og forlikte verden med seg selv. Ja. Men kanskje vi skulle se på måten som disse ting var stilt opp på nå, ja, for å få lov å se korset. Du har jo en plansje her, så vi, ja, må prøve å sette opp den her kanskje. Den er veldig fin, den er veldig betegnende. Skulle kanskje flytte noe som det står foran, så kanskje de kan se. Ja, det går bra. Det. Sånn. Og vi har jo snakket om dette brennopperaltet, som er, vi talte om at det var Golgata, og her ser vi det plassert i foten av denne skissa. Der var det, kan du holde litt på den sånn, sånn. Så, det var der offerdyrene ble brent opp, det var der blodsutgydelsen fant sted. Ja. Tal om Kristus i hans fornedrelse, det var disse to metallene, kobber og akasiatre. Men når vi kom videre inn, så møtte de det som kaltes for tvettekarre, som var også av kobber, og vi vet jo ordet kobber, det har vi for oss at det er talt om dom, men dette karret var laget av kvinnens speil, og det var ingen mål gitt på det, men det var fylt med vann, og vannet var et bilde på den hellige ånd, og det, dette taler om helliggjørelsen og vandringen inn til et dypere liv med Gud, og vi kom inn i det hellige, og vi får oppleve å se lys i hans lys, hvordan lysestaken taler om Kristus, om armene utifra lysestaken taler om menigheten, de som er i Kristus, hvordan alle var kraft av den hellige ånd, lysbærere, hvordan dette lyset kastet lys over Kristus som vår forbeder, hvordan våre bønner stiger opp til Gud som en røkelse, og hvordan også lyset kastes over skuebrødsbordet som taler om Kristus i himmelen, og disse 12 brødene i 2 rader taler om de som er i Kristus representert inn på Gud. Skuebrødsbordene var Gud som skulle se det, Gud skulle bli tilfredsstilt med det, og også presteskapet spiste brødene efter en periode på 7 dager og ble tilfredsstilt med det samme som Gud var tilfredsstilt. Og her har vi da arken med nådestolen med kjerubene som taler om Guds nærvær, og de hadde sitt blikk ned mot nådestolen hvor presten gikk med blodet fra dette brennofferalteret, forbi tvettekarret, forbi røkofferalteret, inn bak forhenget, og stenket han det 7 ganger foran nådestolen, og ved siden av nådestolen, og så 1 gang på nådestolen. Og dette taler om det fullkomne offer. Det er noen av grov trekk av det vi har gått igjennom, når det gjelder dette med det. Og når vi da ser en rett linje her, ifra brennofferalteret til paktens ark og nådestolen, så ser vi også røkofferalteret og tvettekarret på denne rake linjen. Og hvis vi da går ut på venstre side for seerne, så ser vi lysestaken, og eller på, ja, også på høyre side skuebrødsbordet, og da ser vi dette som denne skissen tegner et kors, ja, sånn som disse ting er plassert. Og det minner oss om alt som har med tabernaklet, det taler om korset, om Kristus, og om det som skjedde der. Ja, da tenkte jeg på et skriftsted til slutt i den sendingen her. Ja. Vi møtte jo brennofferalteret, det sto jo mot øst. Ja. Og paktens ark da selvfølgelig mot vest. Mm. Og så tenker jeg på det skriftsted, så langt som øst er fra vest. Ja, ja, det er fint. Så lar han våre misgjerninger. Er det langt fra oss? Er det langt fra oss? Fra oss, ja. Ja. Ja da, hvis du, du... Har du en liten kommentar til det før vi slutter? Ja, hvis du holder på å si går opp i et fly, ja, og flyr mot øst, ja, så kommer du aldri til vest. Nei. Samme hvor langt du flyr. Ja. Og du vil aldri møte så langt som øst er fra vest, la Gud våre misgjerninger være langt fra oss. Like langt var altså brennofferalteret, ja, fra dette som har med nådestolen og arken å gjøre, ja, som representerer Kristus i himmelen, ja, som lever sitt liv for oss, ja, like som han døde for oss, så lever han for oss. Det er hele spennende imellom, ja, der. Så mellom her altså, det er ingen avstand, altså, det er ikke noe mål der. Nei. Nei. Og disse ting kan aldri møte hverandre på en måte, de, nei, er som øst er fra vest. Ja. Så lar Gud våre misgjerninger være.
langt fra oss. Ja, her har vi da nådestolen. Som det stod, så skulle det være det tverrstenger. Disse to tverrstenger som vi ser her, var da til at Israels barn skulle bære denne arken med nådestolen og kjerubene med seg når de skulle bryte opp og forflytte hele tabernaklet til et annet sted. Men en ting som vi la merke til når vi leste om nådestolen, så stod det at Gud ville komme sammen med Israels barn der, og der skulle han tale om alt det som Moses skulle byde Israels barn og si. Han skulle tale alt. Og da ville jeg bare bruke en par skriftsteder, avsnitt fra Nye Testamentet, som taler om dette med Guds nåde. For Guds nåde er ikke det samme som at vi blir ansvarsløse mennesker og lever og gjør akkurat som vi vil. Det er mange som sier det, men det er ikke noe annet en religiøst tullprat. For de som kjenner sitt Nytestamente, de vet det at Paulus sier at han hadde gjerne hørt denne tanken, at det var mye prek om nåde, og så sier han, hva skal vi da si? Skal vi holde ved synden for at nåden kan bli det større? Langt derifra. Vi som er avdød fra synd, hvordan skulle vi enda leve i den? Så det er altså en umulighet, og han sier så veldig fint også, dette er fra Rombrevet 6, det var det første verset, og nå leser jeg vers 14, for synden skal ikke herske over dere, det er jo ikke under loven, men under nåden. Så synden kommer ikke til å herske over den som er under nåden. Man får lov å se Guds storhet og hva han har gjort i Jesus Kristus på Golgata, så ikke synden noe makt, men da blir nåden som får makt, og så skal ikke synden herske oss over oss, for vi er ikke under loven, men vi er under nåden. En ting til vil jeg bare ta med helt til slutt her, det er ifra Titus, andre brev, ifra kapittel 11, fra vers 11 til og med vers 13 der. For Guds nåde er åpenbart til frelse for alle mennesker i det den, altså nåden, opptukter oss. Her har vi den andre siden av nåden, den opptukter oss til å fornekte ugudelighet og de verslige lyster, og leve tuktig og rettferdig i og gudfryktig i den nuværende verden, mens vi venter på det salige håp og åpenbarelsen av den store Guds og vår frelser Jesu Kristi herlighet. Vi må ta med vers 14 også. Han som ga seg selv for oss for å forløse oss fra all urettferdighet og rense seg selv et eiendomsfolk, nikjær til gode gjerninger. Altså, denne nåden, Guds nåde, som er åpenbart for alle mennesker i og med Jesu Kristi død på Golgata. Denne nåden har vi adgang til, står det i Rombrevet, og vi står i denne nåden. Vi er omsluttet av Guds nåde, og denne samme nåde får oss til å leve. Den gir oss kraft til å leve, i det den opptukter oss til å fornekte ugudelighet og de verslige lyster. Så det å oppleve Guds nåde, det er ikke til å bare ta det lett, men du får oppleve at Guds nåde virker i deg, slik at du fornekter ugudelighet og de verslige lyster og lever tuktig og rettferdig og et gudfruktig liv i denne verden, mens du venter på det salige håp og åpenbarelsen av den store Guds og vår frelse Jesu Kristi herlighet. Så dermed så blir det slik at loven blir en makt i vårt liv, så vi blir helliget Herren. Vi får oppleve det at dette har med det som vi har talt om tvettekaret, det har med helliggjørelsen å gjøre, vandringen å gjøre. Og når vi ser Guds storhet i lys av hans sønns død på Golgata, så blir det en makt i vårt liv som får oss til å ønske å hengi oss helt til Gud. Da blir vi, som det står i Romerbrevet 12, bare ta med de to versene der, for jeg formaner dere, altså, når det snakkes om å tale ut ifra nådestolen, så var det altså en formaning som skulle lyde ene og alene ifra nådestolen, ikke noe ifra Sinai, ikke noe om noe litt lov og litt nåde, men alt skulle tales ut ifra Golgata, det fullbrakte verket. Og når Paulus kommer med formaningen i Romerbrevet, så han brukt hele 11 kapitler å undervise om sannheten, om frigjørelsen i Kristus og hans verk. Og så formaner han med Guds miskunn, ikke med loven. Jeg formaner dere ved Guds miskunn at dere fremstiller deres legemer som et levende, hellig Gud velbehagelig offer. Dette er deres åndelige gudstjeneste. Og skikk er dere ikke like
med denne verden, men bli forvandlet ved fornyelsen av eders sinn, så I kan prøve hva som Guds vilje, det gode, velbehagelige og fullkomne. Så la oss gjøre det, la dette være vår åndelige gudstjeneste. La oss stille våre legemer frem som et levende hellig Gud velbehagelig offer. Og la han få lov å tale til oss ut ifra nådestolen, og la han få lov å tale om alt derfra. Ikke la oss stå med en fot på Sinai og en fot på Sion. La oss ikke ha litt lov og litt nåde, men la oss få oppleve at Gud, han har frelst oss av nåde, han opptukter oss av nåde, og av nåde vil han ta oss hjem til himmelen. Ja. I serien om tabernakelet, når vi har gått gjennom fra først til sist, etter det jeg kan forstå, og det som har med tabernakelet å gjøre, det, er det noe vi har glemt? Ja, nå har vi tatt de enkelte deler for oss, det har vi, men vi har vel ikke sagt noe større om denne skyen som skulle hvile over tabernakelet, over selve det aller helligste. En skystøtte om dagen, en ildstøtte om natten, den har vi ikke betraktet. Og vi har heller ikke tatt for oss disse som, hva de gjorde når de skulle flytte det, transportere det videre. Nei. Det har vi heller ikke tatt for oss. Vi må ha med litt av det da, i dette siste programmet. Ja, det kunne være greit å få med og se hvordan disse forskjellige ting ble transportert. Men vi kan jo ikke ta med oss hele avsnittet, men i 4. Mosebok, kapittel 4, er det omtalt. Og der skal vi lese det siste verset bare. Vi kan nevne at det var 17.160 mann som var i arbeid med å transportere dette bygget, eller dette byggverket her. Det var en stor mengde, det. Ja, det, når man tenker på de forskjellige ting. Ja, så før vi leser verset, så kan vi bare si det slik at den første troppen som gikk og hadde gjort sin jobb, og gjorde sin jobb, utførte sin tjeneste, de gikk foran. Ja. Og så kom den midterste, det var de som bar arken, nådestolen. Og det var jo alle disse gjenstandene var tildekket, så å si alle ting. Det taler vi dette kapitlet om, så det kan vi ikke ta tiden og gå sånn i detaljer. Men så kom det en tropp bak da, så når skyen stoppet igjen, så slo de opp bygget, og så kom disse med arken, og så var gudstjenesten i full gang igjen. Men arken måtte være til stede. Ja. Men nå kan du lese vers 49 i kapittel 4 i 4. Mosebok. Så ser vi der hvordan dette er efter Herrens ord, og det ble nøye utført slik som Gud hadde tenkt det. Kapittel 49? Ja, nei, det fjerde kapittelet i 4. Mosebok. Ja. Synes jeg sammendrar det hele, kan man si. Og vers 49. Ja. Etter Herrens ord ble de mønstret under Mose oppsyn, og hver ble satt til å utføre den tjeneste og bære den byrde han skulle. Og de som ble mønstret av Moses var de som Herren hadde befalt ham å mønstre. Ja, det var altså 17.160 mann. Ja. Hvis du kikker gjennom kapitlet her, så vil du se det. Og de var lydige alle sammen og utførte det de skulle. Ja, det, når de blåste i disse sølvtrompeter og alt det her, så kom hver mann til sin jobb og gjorde det som Gud hadde forlagt dem å utføre. Og de sto her at hver ble satt til å utføre den tjeneste og bære den byrde han skulle. Ja. Det er jo en evangelium bare i det. Ja, visst. Tenk at hver enkelt hadde en tjeneste å utføre. Ja. Og det har vi også som lemmer på Kristi legeme. Ja. Og måtte Gud få vise oss det klart hvilken tjeneste vi har, slik at vi kan bære den delen. Ja. Vi skal bære hverandres byrder. Ja. Og på den måten oppfylle Kristi lov. Men kunne vi ta med et avsnitt fra Nytestamentet, fra Peters første brev, i kapittel 3, og lese da fra vers 7 til og med vers 11. 1. Peter 4, 7. Mm. Men alle tings ende er kommet nær, vær derfor sindige og edrue, så I kan bede, og ha fremfor alle ting indre kjærlighet til hverandre, for kjærligheten skjuler en mangfoldighet av synder. Vær gjestfri mot hverandre uten knurr. Etter som enhver har fått en nådegave, så tjen hverandre med dem som gode husholdere over Guds mangehånde nåde.
Om noen taler, han taler som Guds ord. Om noen tjener i menigheten, han tjener som av den kraft Gud gir, for at Gud må æres i alle ting ved Jesus Kristus, han som æren og makten tilhører i all evighet. Amen. Ja, ja, det kan vi i sannhet si amen til. Her står det mange ting, men vi bare stopper ved vers 10 i forbindelse med at, som jeg nevnte her, hver ble satt til å utføre den tjeneste og bære den byrde han skulle. Ja. Og her står det at enhver har fått en nådegave. Ja. Og så skal vi ikke ha den nådegaven for oss selv. Nei. Men her står det, så tjen hverandre med den som gode husholdere over Guds mangehånde nåde. Ja. Og så står det, om noen taler, han taler ikke bare om Guds ord, men som Guds ord. Ja. Og om noen tjener i menigheten, han tjener som den kraft Gud gir. Ja. Og det var for at Gud skulle æres i alle ting ved Jesus Kristus, han som æren og makten tilhører. Ja. Og akkurat som de ting vi har gjennomgått her, ja, derfor ære Gud, og derfor å vise og anspore at det er mange ting som kan være med og peke på. Det finnes oppgaver for alle. Slik også når de skulle ta dette ned, ja, så var de på plass, ja, utførte sin gjerning, bærte sin byrde, ja, og det var veldig lærerikt, synes jeg, å se det utifra også det Nye Testamentet, at enhver har, ja, fått en nådegave. Så om det kanskje ikke er det bevisst, så kanskje de skulle søke Gud om å kaste lys over hvilken nådegave de har. Ja. Og så gjør som Bibelen sier, strebe efter de nådegaver, søker de med iver å få enda mer. For det er, ja, mer å få enn en. Ja, det er klart. Men alle har fått en. Ja. Men når de plukket sammen alt dette her da, ja, og begynte å bære ut på bærestengene og alt dette her, ja, de reiste liksom, de reiste fra plass til plass, og, ja, ettersom den her skia ledet dem. Ja, er vi tilbake til den? Men det er noe mer om den skia. Ja, er vi tilbake til den skyen, ja. Men det må jo være litt interessant da, i og med at det var den som bestemte hvor de skulle. Vi kan i grunn avslutte denne serien av disse undervisningskassetter med å peke på akkurat den skyen som sto som en ildstøtte uten, ja, hvilken som helst stamme, ja, befant seg i denne mengden som omga dette tabernakelbygningen her i ørken, ja, der, ja, ville finne tabernaklet, så, mm, var han overhovedet ikke i tvil om hvilken retning han skulle gå. Nei, han kunne bare se der borte var skyen, ja, og så kunne han følge den skyen som sto der. Og skulle han være i nød om natta da, så hadde han ildstøtten. Ja. Så hverken natt eller dag behøvde noen gå vill for å kunne finne denne bygning som tilsynelatende på det ytre øyet ikke var noe tiltalende. Slik også er skyen og ildstøtten et bilde på ordet og ånden. Ja. De som vil følge Bibelen, mm, og la den være en åpen Bibel for dem, ja, og la Guds ånd tale til seg, ja, de skal få oppleve det at de skal finne Kristus, som er Gud, som er hardt å si, og vi så hans herlighet. Ja, det er fint. Så kan de bli, ja, ledet til Kristus, og så kan Kristus lede dem, så kan de si med Bibelen, like som vi mottok Herren Jesus, ja, som Herre, så skal vi også vandre i ham. Ja. Så den skyen taler altså om ordet og ånden som leder, ja, til Kristus. Ja, det er veldig fint å avslutte med. Ja. Og jeg tror vi skal be til slutt om at, ja, disse bibeltimene som vi har hatt her skal få lov å lede folk videre, de som har vært med og sett disse programmene her. Vi takker deg, Jesus, at du har vært til stede, Jesus. Herre, ved hver eneste, ja, vi lover ditt, hvert eneste program her, Herre, for å åpenbare nye ting, Jesus. Ting som har vært skjult på lønnlige steder. Takk at du åpenbarer for hver lytter eller seer, Jesus, det som ligger, ja, skjult i ditt, Herre, ord. Jesus, og la disse ting som vi har samtalt om her bli som sølvtrompeter som lyder, Herre. Ja. Så enhver av de 17.000 kan gjøre seg rede, halleluja, til å bryte opp, halleluja, og følge skystøtten eller ildstøtten, Jesus, videre på vandringen, så de kan kjenne deg, kraften av din oppstandelse, og ledet av ditt, Herre, ord og av din ånd, Herre, på å vandre hjemover på veien til himmelen, Jesus, inntil vi står berget i din helligdom, Jesus. Ja. Vi priser deg, halleluja, vi takker deg, Jesus, at din nåde har stått oss bi, Herre, ja, og vi takker deg at velsignelsen skal følge hos hver lytter og seer, ja, som lar dette ord senke seg inn i deres hjerte. Det priser, ja, vi deg for, ja, i Jesu navn. Ja, hjertelig takk, Herre Jesus Kristus,
at ingen behøver å ta feil av målet, for vi har ditt ord som en lykte på vår fot, ja, og som et lys på vår sti, Herre. Amen. Og vi priser deg for at du opplyser ett skritt av gangen, og vi må gå lydighetens vei med deg for å oppleve og gå videre og få lov å vandre i ditt lys, som er lik et strålende lys som blir klarere og klarere inntil det er høylysdag. Vi takker deg for at din velsignelse følger disse undervisningskassetter til ditt navns ære, og det må bli mennesker til gagn. Og vi takker deg at det skal ha evighetsbetydninger. Det takker vi deg for i Jesu navn. Amen. Ja, nå har vi takket Herren. Ja. Så vil jeg takke deg, Ivar, for at du kom og gjorde ferdig disse programmene sammen med oss her. Ja.